overkommet ny video. Dette er min 10 abonnenter spesial. Kanskje litt sent, men på tide å starte. Her har jeg litt søse, så jeg skal prøve på forskjellige ting. Popcorn, en drue, en nøtt og en donut, en frø og en ost. Så på tide å starte. Smakker litt godt, men bittert. Nøtter og søsis er ikke en god match. Det smaker veldig merkelig. Men den uten frø, det smakte ufattelig deilig. Nå prøver vi med en ost. Smaker bare ut som hvis man hadde tatt salt på en ost. Nå er det på tide å prøve med druen. Jeg er litt spent siden druen smaker søtt og søsses. Så. Det smakte elendig. Med en liten popcorn. God. Helt ærlig, søsses passer ikke bra på alt sammen. Trykk like, abonner hvis dere vil. Jeg skal lage flere abonnenter spesial. Ha det!